Eva, hva bruker du mot rynker? Mye søvn og Q10+. Nivea Visage Q10+. Verdens mest kjøpte antirynkekrem. Min stemme, og du, Kristin? Siden. Siden på meg også. Ja vel. Janus, velg en lapp. Sydtirol. Oi, oi, jippie. Få se på de andre lappene. Hei. Hei, hei. Hvordan går det med deg? Det går bra. Hva driver du med nå egentlig? Jeg driver med sikkerhetskontroll og rutiner, for at det er veldig viktig. Altså, rutiner, det er viktig for å ha kontroll, og vi har rutiner på, ja, absolutt alt egentlig. Vi har rutiner for transport, distribusjon, leverandører, personell. Ting som dispensere skal brukes 2,5 cm over, to hender, og det er ikke 2,6, ikke 2,4, 2,5 cm. Vi har uniformsregler, vi har krysssjekkskjema, vi har rutiner for tomater, agurk, brød, kjøtt, dressing, saus, drikke. Vi har rutiner for stekprosessen, bruke blå handsker og trykke med høyre hånd, ikke venstre, men med høyre. Rutina er alfa og omega, altså. Men hva driver du med? Spesialeffekter til prisen av Netcom Smarttalk. Netcom Smarttalk. Billig, altså. Bare 54 øre per minutt og ingen månedspris, kun på netcom.no. Prøv nyheten Explore Heitur Potter Warming Salt Scrub. Skrubben virker dypt rensende og nærende. Start med en varm dusj, masser huden med den varmende skrubben og skyll med varmt vann. Peeling fjerner døde hudceller, øker sirkulasjonen og etterlater huden ren og myk. I gamle dager hadde ikke nordmenn så mange valg. Identitet til dømes var noe en arvet fra far sin, og slett ikke noe en fikk kjøpt i butikken. Det var ikke sånn at en bonde bare kunne leie ned plogen og heller bli hiphopper. Men i dag kan folk velge akkurat som de vil, i smør i lag. Der finner du godt smør fra Synnøve, slik at du kan velge Synnøve om du vil, og ikke fordi du må. Er det barnas dager? Til små barn får du skjørt til 129 kroner, bukser og kapri til 129 kroner, jakker til 199 kroner, og college og velur til 99 kroner. Hos Kubus. Denne uken får du nygrillet kylling til kun 29,90. Flere gode tilbud finner du i vår kundeavis. Spar, du kjenner oss. Hvor er skatten? Løft litt på stjerten din, du! Fytti katter! Skal du finne skatten, må du dra til Sørlandet. Ta med deg familien din og bli med på jakten etter gullskatten og spennende opplevelser. Bestill sommerferie nå på skattejakt.no. Øre er en hyggelig minuttpris fra Telenor. Les mer og bestill frifiks på telenor.no/mobil. Vichy Lift Active Pro med fibrocyklamid gjenoppbygger huden, gjør den fastere og reduserer tydelige rynker. Oppstrammende pleie mot tydelige rynker. Vichy fås kun på apotek. Nå får du 30% ekstra krem på kjøpet av Lift Active Pro dagkrem. Våren har kommet til Kid. Nå får du denne lekkere voksduken til kun 79,90. Sitteputer til 79,90.
Butikkene bugner av lekre vårprodukter til fantastiske priser. Matchende servietter til bare 15 kroner. Forny uterommet. Hos Kid Interiør. Kjøp og selg, brukt og nytt. QXL.no, auksjon og rubrikk. Hvorfor skal man bare ha gyllen brunfarge om sommeren? Dove Summer Glow kombinerer fuktighetsgivere og selvbrunningsingredienser og etterlater huden vakker og sommerbrun. Gi huden din sommer hele året med Dove Summer Glow Body Lotion. Vi zoomer inn her, så ser vi at han rett og slett trer armen. Erik Myggen Mykland kommer til oss. Og Henrik og jeg har ledet håndballlaget Larvik i kvartfinalen mot Nordstrand. Nei, hva faen er det mulig? Se Golden Goal på TV 2 Zebra tirsdag klokken 22.30 og på TV 2 onsdag klokken 20.30. TV 2 hjelper deg torsdag. Snekkaren fikk 63 000 kroner. Vær så god, her er penger. Like etter forsvann han, og jobben ble aldri fullført. Veldig skuffet. Tror ikke jeg har vært så skuffet hele mitt liv. Test av SportsBH og espressomaskine. Se TV 2 hjelper deg torsdag klokken 20.30. Spence blir lei seg I Kongen av Queens. Holly? Hey, morgen, buddy. Når drømmedamma kommer ut av feil soverom 23. Og akkurat ved midnatt blir det hyggelig gjensyn med Judging Amy. Nå først til norske vaner og uvaner I 9 av 10 nordmenn. Programmet presenteres av kjøpesenterkjeden Amfi og Vitus Apotek. Som tar på seg nordmenns meninger og holdninger ved hjelp av statistikk. Visste dere for eksempel at Svelvik Norges minst voldelige by? Har du blitt banket opp I Svelvik, så har du sannsynligvis gjort deg fortjent til det. På Dagfinn Lyngbøs lag I kveld, komiker Sigrid Bonde Tusvik og mediekommentator Anders Giæver. Ja, Sigrid, I løpet av de siste månedene så har du mistet både kjæreste og jobb. Hvordan vil du si det går nå? Ja, det går jo bra. Jeg bor hjemme hos mamma og pappa og har begynt å jobbe I den snart nye kanalen NRK 3, så Skavlan gir seg på en måte på topp, mens jeg har tenkt liksom at jeg skal ikke gi meg før jeg helt på bånd. Og så har du liksom blitt byttet ut med Pia Haraldsen. Ja, det veldig fint. Hvordan det? Jo, det altså, det på tide kom noe smart og intelligent humor inn I programmet, så... Vi skal hilse på lag 2 I kveld på Terje Sporsheims lag, NRK-programleder Klaus Sonstad og komiker Øyvind Loven. Ja, Klaus har jo nå lært oss alt om barneoppdragelse. Øyvind, som rikmannssnobb. Oh, Hvordan får du plass til barn mellom fasanjakt og cocktailpartys? Nei, det går veldig bra. Det viktig med å leke og sånn. Jeg har jo en sønn da. Leopold Alessi Loven heter han. Så jeg kjøpte nå en sånn liten hjørnestensbedrift I Mjøndalen, så han kan leke seg med det og bygge litt. Og, I det funker veldig, veldig bra. Jeg har omtenkt som far. Veldig. Hør, du sier du veldig rik og sånn. Du kommer fra Nordstrand. Du kommer fra Klæby, men dere har jo samme stylist, ser dere. Prøver vi de, eller? Ja. Og jeg merker at de skikkelig billige. Og jeg merker at jeg ikke ser noen ting. Flott, da vi klare for første oppgave. Ja, vi starter som vanlig med ukens snakkes. På TV2.no så har vi spurt dere hva dere har snakket mest om I uken som har gått, og lagene våre skal gjette seg frem til de tre mest populære sakene, altså forrige ukes snakkeser. Vi starter med dere, lag 2. Ja, før helgen så kom jo nyheten om at Ari Behn har fått laget sitt eget servise, som har det klingende navnet Påfugl.
Det er ikke pent. Nei, det er jo ikke fint. Jeg synes det er litt fint, faktisk. Hva? Ja, synes du det? Jeg synes det er litt artig. Jeg synes det er litt artig. Så morsomt at du hadde kjøpt servise? Nei. Det ville ha vært å ta i. Men kanskje jeg kunne tenkt meg å spise middag hos noen som hadde kjøpt det. Det der servise, det er altså så fryktelig stygt. Altså, det kommer til å bli veldig populært i pakistanske storfamilier. Er det bare meg, eller er det sånn at Nille lagde prikkelikt servise i fjor? Ja, det der har skjedd det. Men jeg kalte det jo for påfyll, og nå er det andre kjendiser som kanskje hiver seg på. Så Anne-Kat Herland lager sin versjon, så heter Bakfyll. Lillebjørn Nilsen, kjempefull. Eller sommerfull. Eller Aylar, munnfull. Nei. Skal vi se om påfuglservisen er riktig? Der har vi andreplassen. Gratulerer! Ja. Lag 1, det er to poeng til å hente her. Så var det noen som hadde funnet ut at Frognerparken ikke var naturalistisk.